litt å fortelle oss. Fortell! Ja, du, altså på St. Olav Forlag så har vi jo en mengde spennende nyheter som kommer nå til høsten, men den jeg skal fortelle om nå, det er at biskop Erik Varden kommer med en liten ny bok på forlaget, som vi kommer til å lansere allerede til Olsok i Trondheim nå i sommer. Tittelen er «Å finne sammen politiske innspill». Hva slags bok er det her? Ja, nå er det jo ikke sånn at biskop Erik har blitt en karrierepolitiker og kommer med politiske innspill i den forståelse som man kanskje ville tro. Han tar utgangspunkt i Aristoteles forståelse av mennesket som et politisk vesen. Og Aristoteles forståelse av det å være et politisk vesen handler jo ikke bare om å drive det som vi kan kalle spesialisert politikk. Det handler jo ikke om oljefond og handlingsregelen eller Palestina eller grønn energi. Dette handler om at mennesket er et sosialt vesen som søker sammen i fellesskap. Og biskop Erik er opptatt av at vi må ha noe som binder oss sammen som mennesker, hvis ikke så hamner vi i ensomhet og fortvilelse og håpstap. Og denne boken, det består av tre essays og tre prekener som hver for seg tar opp dette temaet. Den første essayet, det handler rett og slett om ensomhet og vennskap. Det andre essayet, det handler om ordets makt, og da stiller han seg spørsmålet, kan litteratur redde liv? Og i det tredje essayet så tar han opp murring som fenomen, altså surmuling. Hva gjør det med oss mennesker? I Benedikts regel så advarer Benedikt særlig munkene mot murring. Veldig spennende tema. Prekenene, så er det en preken til 17. mai, en preken til en konfirmasjon i år, og så er det en preken til erkebiskop Valkendorfs markeringen av 500-årsdagen siden hans dødsdag i Roma. Spennende. Kan du fortelle oss litt mer om selve bokprosessen? Når kom den i gang? Jeg har alltid en åpen dialog med biskop Erik. Vi vil jo gjerne ha tekster av han, for det finnes vel få som er like litterære og gode på formidling i det katolske Norge i dag som biskop Erik. Hans forrige bok på engelsk valgte vi å ikke utgi på norsk, fordi den rettet seg først og fremst mot det klosterlivet. Men en av artiklene fant vi ut passet godt, det er den om murring. Vi utga for 2 år siden en liten bok av biskop Erik, Påsketro i pesttid, en provokasjon. Og vi ble enige om at det formatet er veldig godt. Så da bestemte vi oss for å utgi en ny bok med korte tekster. Og så er det jo sånn at tiden strekker ikke alltid til. Men biskop Erik er en effektiv mann, og holder det han har lovt. Så plutselig forrige uke dumpet manuset ned i innboksen min. Jeg hev meg rundt og har fått korrekturlest det bitte lille Erik trenger av korrektur. Det er jammen ikke mye. Og sendt av gårde til design, og allerede i dag så har vi klar en PDF. Så vi sender i trykken denne uken, regner jeg med. Fantastisk. Liker du det du leser? Vet du hva? Jeg blir veldig beveget av en del av tekstene. Jeg må kanskje si at det essayet som særlig beveger meg, det er det om litteraturens betydning. Der tar han blant annet opp den jødiske forfatteren Primo Levis erfaring fra hans opphold i Auschwitz. Hvordan det at han faktisk kunne sin Dante, gjorde en stor forskjell for ham der. Så på svaret om litteratur kan redde liv, så må jeg vel med Erik si at ja, det tror jeg det kan gjøre. Kan du si litt mer om når og hvordan boka kommer?
Ja, boken skal foreligge til Olsokfeiringen i Trondheim i år. Og da blir det en liten lansering i forbindelse med det katolske programmet i St. Olav Domkirke. Så følg med på katolsk.no, på Facebook, og få med deg hvor vi lanserer boken. Da blir det en samtale mellom meg og biskop Erik. Jeg regner også med at vi skal klare å få til en form for streaming. Så, som man sier på godt norsk, stay tuned.